Hjertelig velkommen til Sør Arena, Kristiansand og denne 19. tippeliga-runden mellom Start og Haugesund. Nok en match hvor menigheten og Start-supporterne og spillerne selvfølgelig, klubben, trenere, alle har kniven på strupen. Start kan prøve å skape noe. Fin kombinasjon der i hvert fall mellom Hoff og Vikstøl. Mot første stolpe til Dardan Reshtai, som får sin tippeliga-scoring nummer 1 i debuten sin. Og det er jo fryktelig moro for innbytter Reshtai å komme på scoringslista. Og se hvor glade startpublikummet blir over akkurat det. Det er vel over det at en Start 2-spiller kommer inn og får sitt tippeliga-mål. Beveger seg fint mot første stolpe, forlenger det innlegget fra Vikstøl. I retning av Sante, som ikke skjønte mye av det. Og da sier dommer Ken Henry Jonsson at det var det. Haugesund vinner fullt fortjent 4-1 på Sør Arena. Etter tre skåringer av Jostein Grindhaus, eminente spiss Söderlund.